Dat dan noemen we slof in de jacht nederst. Ik begon al jij. Nu we maar veel honden hulla. Ben ik er? Al hun. Oh, veel plezier. Hey, Rikke. Kom igjen, droppe han der nå. Se på sånn der, ja. Det kommer vann, det kommer vann. Det kommer vann. Ok. Da må du se etter flaska. Jeg vil ikke se etter flaska. Hvor flaska? Hvor flaska? Hvor flaska? Her er det lett opp på toppen her. Ok, se etter flaska. Det renner, det lekker hos deg. Hold her! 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 Hold
er alt vannet borte nesten. Ja, ja. Rikke, Rikke. Nå må vi holde alle hulene ordentlig tett, ok? Rikke. Ja, ja, her nede hører. Hallo, her da! Hjelp meg! Ja. Nå må jeg ha en ny taktikk her, altså. Det er hullholdene som du holder. Hvor Kim? Hei, hei. Du må hjelpe til å holde hullet nede. Kim! Du må sette den i. Kim. Ja, men nede. Du må sette den nede. Så flytter Sindre! Hei, pose! Kim! Det var sånn man sjokket brann i gamle dager, Per Tore. Kom igjen, Sindre! Bli med! Er det vann oppe seg, Kim? Mamma, se! Mamma, se! Er det flaska?